I år som i fjor, som året før der igjen, stiller Estate Media med eget møtepunkt for eiendomsbransjen under MIPIM i Cannes. Lett servering, ditto underholdning og uformell atmosfære er ingrediensene for Norwegian Meeting Point. Allerede under første dagen av MIPIM var det godt oppmøte og stor stemning. Hans Velle Vatne, som representerte Huseiernes Landsforbund, sier dette om hvorfor han hvert år drar ned til Cannes under dagene som MIPIM foregår. Ja, for Huseiernes Landsforbund så er det veldig viktig å være representert på de eiendomsarenaene som er, enten det er i Oslo eller det er i utlandet. Og her nede i Cannes så møter vi en del meget interessante grupper som vi kan fortsette å ha et samarbeid med, eller utvikle et samarbeid med.